Vi skal holde oss i Trondheim litt til nå, for vi hørte jo i stad om publikummere som sto og ventet utenfor Nidarosdomen i kveld, fordi Aurora skal jo ha konsert, og hun starter om en knapp halvtime, klokka 21 skal hun visst nok da starte konserten sin. Det var jo litt fram og tilbake om det skulle bli konsert, men det blir det, og den blir tatt opp på og kommer på NRK1 i romjula. Men jeg tror nok at Aurora er litt spent før denne konserten i selveste Nidarosdomen, og reporter Vilde Klyve møtte artisten tidligere i kveld. Aurora, hei. Hele konserten kommer til å begynne veldig mørkt. Og så det utrolig vakre i Nidarosdomen, og det så høyt under taket. Det helt fantastisk. Det kommer til å være 1100 folk der. Så kommer jeg til å stå midt i hele kirken, oppe på et podium. Så blir jeg så høy som jeg kan. Så kan alle se meg. Så kommer det til å være 5 strykere, et mannskor på 12 menn, og 5 folk i bandet. Så vi blir ganske mange på scenen. Jeg tror folk kommer til å føle på den mektigheten som vi står inne i. Men sånn i forhold til akustikk og sånn, altså, trenger du mikrofon? Nesten ikke. Fordi jeg kommer til å ha mikrofon i kveld. Men du trenger det nesten ikke, for at det rommet, det lar lyden leve på en helt annen måte, og det gir liv til en lyd også, og han bærer han langt før han dør ut, og du kan høre han nesten etter han vekk også. Veldig magisk. Hva gjør det med måten du synger på da? Man synger litt mer delikat, og så merker man at man ikke er alene med sangen, fordi at kirken synger tilbake, og du føler at du synger nesten i duett med rommet, og så må du, det nesten som en sånn sangdans som går frem og tilbake, og så hører du det, og du danser med noen da, i sangen. Hvor mye plass har du til å danse? Ikke så stor plass som jeg pleier, men jeg kommer til å danse litt mer forsiktig. Så spiller vi jo ganske sånn rolige låter i dag. Til og med en julesang, selv om det er litt tidlig. Men er det egentlig tidlig? Det er november. Men sånn i forhold til å spille i dag, hva tenker du om å få lov til at du skal spille her? Jeg likte veldig måten du sa det på, fordi jeg føler veldig at man får lov til å spille. Jo, for det er ikke bare sånn man gjør. Det er veldig sånn, det er veldig vakkert, altså. Jeg føler veldig at jeg har fått lov til noe veldig fint. Jeg har fått lov til å, i bare litt over en time, å få leve inni der, og stå i midten, og være den som skaper stemningen i et sånt rom. Men jeg gleder meg veldig til det. Det kommer til å forsvinne og gå over, men jeg gleder meg veldig til å leve gjennom det. Publikum får jo også lov til å komme og se på deg. Ja, det er sant. Jeg er veldig glad for at folk har lyst til å komme og se. Men billettene dine forsvant på minutter. Ja. Så folk har jo lyst til å høre på deg. Ja, det er veldig fint. Og hva hadde jeg vært i dag uten alle de som kommer? Det hadde ikke vært det samme. Men i timene før, hva gjør du på? Rett før konsert så kommer jeg sikkert til å ligge på gulvet litt. Jeg elsker å ligge på gulvet. Akkurat sånn som i dag. Da må jeg ha litt mer, da må jeg spare opp energi, for jeg må gi veldig mye. Og prøve å tenke på at dette er det viktigste jeg noen gang kommer til å gjøre. Sånn som jeg gjør før hver konsert, så tenker jeg det. At det du skal gjøre nå er livsviktig. Så du må gi alt du har. Tusen takk for praten. Det finnes veldig mye julemusikk som bringer glede i hjertet, og som
har en veldig sånn lykkelig energi, som veldig fint. Men jeg tror hvis julen en litt tung tid, så tror jeg det kan være utrolig tungt. Jeg har jo ikke bare trist musikk, men jeg har litt triste låter inni det. Så jeg håper at noen som sitter hjemme og inne i romjulen og savner noen, eller har det litt tungt, kan bare sitte i den følelsen og tenke at det helt greit å høre på musikken, og at det rom for det også, da. Viktig at det rom for begge to følelsene i julen. Og jeg veldig nysgjerrig på hvordan min musikk vil høres ut inni så stort, magisk, gammelt rom. Og så det veldig vakkert her inne. Og det veldig... Jeg føler at det veldig spesielt. Og at det akkurat som at man må... Jeg føler jeg må bære dette på en veldig sånn viktig og fin måte. Ganske snart, om 40 minutter, så inntar Aurora nasjonalhelligdommen vår, Nidarosdomen, og der blir det fullt hus, for 1100 billetter ble utsolgt på få minutter da det ble lagt ut tidligere i sommer. Men det var bare så vidt det i det hele tatt ble en konsert, for til tross for at Domen tidligere har hatt konserter med for eksempel rockerne i Motorpsycho, så sa ledelsen og kantoren i kirka først nei, fordi de mente Aurora-konserten ikke oppfylt kriteriene for å bruke kirkerommet. De ville gjerne ha både kor og orgel med og sånn. Og arrangørene var misfornøyd med svaret og klaget til menighetsrådet, og de syntes derimot at dette var en kjempegod idé med Aurora-konsert, og de sa ja, så dermed så blir det konsert, og Aurora tar med både kor og orgel, så da blir det god stemning. Og det blir som sagt full kirke, og akkurat nå det kø utenfor Nidarosdomen i høstmørket, men Vilde Klyve, du står der du, og hvordan stemningen? Du, stemningen god, selv om køen ganske lang. Den starter på 2 sider av Nidarosdomen, og nå står jeg på side vest, da det altså over den plassen som en kanskje har sett som foran Nidarosdomen, og så går det rundt et hjørne, og så går det nedover mot veien, og jeg ser faktisk ikke enden for denne køen. Men alle skal jo få plass inne i Nidarosdomen, og jeg har gått en runde rundt bare for å se, og på baksida tidligere i dag så kunne jeg høre Aurora synge ut. Og det rett og slett litt noe magisk, litt trolsk over det. Og det litt kaldt. Køen lang. Dere som har stått her en liten stund, og det som litt, dere kjenner ikke hverandre. Nei, vi treftes nå i køa, vi. Og la oss ta en navnerunde her. Jeg heter Amanda. Jeg heter Marit. Jeg heter Silje. Jeg heter også Marit. Og de 2 første her, det mor og datter. Ja. Men dere andre, dere kjenner ikke hverandre. Men stemning, det det for deg. Og det så stemning, og det skal bli så fint å gå inn i domen og høre på Aurora. Så vi så klar, alle 4. Det blir så fint. Jeg gleder meg spesielt til å høre salmer som hun skal synge, for det har jeg hørt at hun skal gjøre. Ja, jeg også gleder meg veldig til de salmene, men jeg gleder meg veldig til å se hvordan den akustikken kommer til å bære i kirka, eller domen. Ja. Det blir nok magisk, ja. Har dere noen spesielle forventninger til Aurora i kveld? Bare at jeg seg selv, for at hun så fantastisk person selv. Så bare at hun står der og gjør sitt, så blir det der kjempebra, det. Ja, Aurora nå alltid seg selv, hun da, så det blir et show. Og jeg gleder meg til å komme inn i Nidarosdomen, for det har ikke vært på mange år. Det store lokale, og være der på konsert, det tror jeg blir spesielt. Har dere tenkt over hvor inne i rommet det best å sitte? Jeg vet ikke hvor det blir best å sitte, men jeg håper jo der vi får sitteplasser. Selvfølgelig. Ja. Billettene de forsvant på minutter. Hvor raske har dere egentlig vært? Jeg bestilte for min mor og meg. Jeg satt klar klokka 10 og fikk heldigvis tak i billetter. Så jeg veldig glad. Så jeg satt klar, og de gikk jo ut på 4 minutter, så jeg var veldig heldig. Var det puls involvert her? Ja, det var puls. Men jeg greide det, og da ble jeg så glad. Du på konsert alene? Ja.
Det er Er det noen spesiell grunn? At du... Nei, det var mest fordi jeg bare skyndte meg å kjøpe billett når det ble lagt ut, og så ble det utsolgt så fort, så da ble det liksom ikke anledning til å invitere med noen, for det rakk ikke jeg. For det ble utsolgt. Sånt kan det gå når billettene forsvinner kjempefort. Og jeg var veldig heldig, fordi at Amanda klarte å skaffe billett, og så inviterte hun mammaen sin på konsert. Er det en konsert du har veldig lyst til å gå på? Veldig lyst. Jeg har ikke opplevd Aurora live, så jeg gleder meg veldig til både å se på scenen, for der er jeg jo kjempeflink, og så stemmen er jo helt fantastisk. Og i Nidarosdomen tror jeg hun passer veldig, veldig bra. Hvorfor sier du det? Fordi at hun har en sånn stemme, og som jeg helt sikkert bærer fantastisk godt inn i kirkerommet. Amanda, du har jo sett Aurora før. Ja. Hva forventer du i kveld? Jeg forventer egentlig litt det samme. Sist jeg så henne, så var det i Borggården før Carpe Diem, og da blir det veldig mye prat, for det er veldig mye folk, og øl og alkohol. Her blir det mye bedre, for sitter vi i ro og bare får fokusere på hun og høre på hun. Og køen, den beveger seg innover, så da sier jeg tusen takk til dere. Fantastisk opplevelse. Og køen, du ser at folk forsvinner inn i Nidarosdomen nå. Og jeg tror bare vi skal ønske dem en god konsertopplevelse i kveld. Ja.